Da ønsker vi velkommen til en ny runde og besøke en av vognene våre. Dette er T-banevogn nummer 1089. Og T-banen i Oslo, det er en lang historie å fortelle. Ja. Men det begynte med et vedtak i bystyret, konkret i 1954, at man skulle bygge T-bane. Ja. Men før det så hadde man jo hatt en undergrunnsbane, og tanken om T-bane var slett ikke ny i Oslo. Nei, det er helt riktig. Vi startet jo egentlig med den første delen av Holmenkollbanen. Man må nesten si at det var der hele baneriet startet. Det var der det startet. Ja. Og allerede så tidlig som i 1902 hadde man planer om å bygge undergrunnsbane i Oslo, fra Majorstua her og ned til Nationaltheatret. Det ble det ikke noe av da, men i 1928 så kunne den åpne. Ja, etter mange viderverdigheter, får man si. Mange viderverdigheter, og søksmål, ja, og rettsaker og alt som var. Ja. Men hvis vi tar for oss denne T-banen, den begynte man altså, man fattet vedtak om det 1954, og man begynte å grave i Oslo bare kort tid etterpå. Ja. Og det interessante synes jeg er, at i løpet fra 1954 og fram til T-banens åpning i 1966, så tok man altså og bygde en tunnel fra Jernbanetorget og opp til henholdsvis Helsfyr og Hasle. Mm-hmm. Man bygde en helt ny Lambertsetebane. Man bygde en helt ny Grorudbane. Ja. Man startet på en Furusetbane, og man bygde om Østensjøbanen fra å være en sporvognslinje til å bli en fullskala T-banelinje. Og til dette bygde man over 100 T-banevogner. Og det interessante med det er jo at dette gjorde man uten at det var en oljekrone i den norske statskasse, mm-hmm, og uten at det var en eneste bompengekrone som kom inn. Ja, jeg tror vel egentlig ikke at staten betalte så mye for dette her. Det var vel, altså, vi har jo noen ganger lurt på hvor fikk man pengene fra til å bygge dette systemet i løpet av så kort tid. Og saken er vel at det først og fremst var utviklingen av Aker, tidligere Aker kommune, det som den gangen het Østre Aker, som vi nå kaller Groruddalen, og Østensjøområdet. Dette ble jo da lagt ut til stor boligbygging, og vi fikk drabantbyene våre da, både Lambertseter og Grorud og Stovner og you name it. Det var jo der økonomien lå til å få til dette her. Det lå nok der i det tomtesalget som man fikk gjort da Obos og Selvåg og andre satt i gang med den storstilte boligbyggingen. Men det som også er interessant, det er at dette gjorde man altså på 1950- og 1960-tallet, på et tidspunkt hvor man hadde stor tro på at privatbilismen skulle løse alle problem. Og likevel så man seg råd til å bygge en T-bane i Oslo av den standarden man gjorde. Ja. Skal vi si litt om vognene? Fordi at dette her er den typiske T-banevogn, i hvert fall slik den så ut etter at den har vært gjennom en modernisering på 1980-tallet. Ja. Men utformingen er jo den samme, og var jo den samme så godt som hele tiden. Det var altså såkalte båser her med benker sittende, satt opp på en sånn måte at det var lett å komme av og på. Det ga en stor grad av fleksibilitet og lett for passasjerene å komme på. Ja. Men vognene var ikke som noe hva som helst. De var ganske eksepsjonelle ved at de var så store. Ja, ja, og det kunne vi da faktisk takke styret for AS Holmenkollbanen i 1909. Det var det styret som nemlig bestemte seg for at Holmenkollbanen, som den gangen var et privat selskap, skulle satse på store, brede bogievogner. For den, og det var jo ganske voksent å gjøre det den gangen, da man bare hadde den opprinnelige Holmenkollbanen mellom Majorstuen og Holmenkollen. Utviklingen ville jo da at dette utviklet seg langs en tidslinje, kan man si, slik at det er direkte sammenheng mellom den T-banen vi reiser med i dag, og den lille trikken til Holmenkollen som da vi ga seg opp i skogen første gang i 1898. Så kommer kanskje den litt triste historien om T-banen. Og med det mener jeg at for Oslos befolkning, men også for Oslos politikere og sporveien, så var T-banen alltid ny. Ja. Tiden ble gammel. Ja. Og det skjedde noe i Oslo som ikke man helt hadde forutsatt.
I 1975 så overtok Oslo kommune den private eide Holmenkollbanen. Der lå det mye, skal vi si, ubetalte regninger i form av en behov for en voldsom oppgradering av banelegeme, elektrisk anlegg, vognpark og verksted. Ja. Og et par år etterpå så vedtar bystyret å oppheve nedleggingsvedtaket av trikken og vedtar å kjøpe nye sporvogner som krevde mye av samme type arbeid. Oppgradering av infrastruktur, kjøp av nye vogner. Og med det så ble det ikke noe særlig penger igjen til T-banen. Og samtidig har man opplevd at Oslo fikk en befolkningsnedgang på 1980-tallet. Økonomien var skranten. Så det ble liksom ikke så mye til T-banen. Den ble bare gående i år etter år og være moderne, helt til den ikke på noen måte lenger var moderne. Og da vi et eller annet sted ut på 1990-tallet. Og da det nesten i ferd med å bli krise. Ok. Ja, ja, jeg vil si at det nesten ble det, fordi at man hadde en ganske nedslitt vognpark på bortimot da 200 vogner, som man på en eller annen måte måtte fornye eller oppgradere voldsomt. Så kom jo i for seg, eller de økonomiske forholdene ble jo bedre, slik at man hadde mulighet til å kunne foreta nødvendige investeringer. Og det store løftet for T-banen var jo da egentlig å få knyttet sammen øst og vest, at man oppgraderte det vestlige nettet til T-banestandard. Og hvordan gjorde man det egentlig, Ole? Ja, altså, jeg må nesten flette inn der at det var jo noe annet som var enda mer presserende, og det var å skaffe nye vogner til de gamle vestlige vognene. Og det fikk man jo da til etter hvert, så de første nye vognene til Sognsvannsbanen og Røabanen, de kom da i 1978. Og da, de burde ha kommet mye før, men det er en lang historie om hvorfor de ikke gjorde det. Men i alle fall, da hadde man funnet ut at det faktisk gikk an å bruke T-banevognenes grunnoppbygning også til å kjøre på vest, med litt tilpasninger. Tilpasningene bestod jo da først og fremst i at man la om til T-banedrift. Man fikk strømskinne i stedet for luftledning. Man fikk innelukkede stasjoner, det var veldig viktig den gangen. I Oslo Øst så satt jo en stasjonsbetjent på hver enkelt stasjon, men da man var kommet så langt som til 1980, så var det jo klart at det ville man ikke ha med seg over på vestsiden av byen. Det var alt for mye personalkostnader. Så på vestsiden fikk man bare billettautomater. Stasjonene måtte jo da utvides ganske kraftig, altså forlenges. For de fleste plattformene på vest, de hadde bare plass til 2-vognstog. Mens nå skulle det helst komme 6-vognstog. Selv om det tok noen år å fullføre det konseptet da. Men i alle fall, når man nå hadde kommet i gang med en ny vogntype, altså en T-banevogntype også på vest, så lå det jo i kortene selvfølgelig at dette skulle skjøtes sammen og bli til ett sammenhengende nett. Men det tok mange år. Det gjorde det, det gjorde det. Og man måtte ta et skritt om gangen, for å si det sånn. Man startet i 1987 med å knytte sammen både øst og vest på Stortingestasjonen. Som opprinnelig het sentrum, men det er en annen historie. Fra 1987 så hadde man da den ordningen at alle togene snudde på Stortingestasjonen, og folk byttet da nede under jorden fra øst til vest eller fra vest til øst. Når man tar et skritt om gangen, så blir jo hvert skritt liksom et litt tydelig fremskritt, da, og det var jo et fremskritt i forhold til hvordan det hadde vært helt opp til da, nemlig at folk måtte gå mellom Nationaltheatret og Jernbanetorget, i all slags vær. Nå slapp man i hvert fall det. Nå var det bare en liten svipter over plattformen, så hadde man byttet. Men det er klart, det langsiktige målet var jo da å få gjennomgående tog gjennom hele systemet, så man ikke behøvde å bytte. Og det oppnådde man da i årene 1993 til 1995. Den første banen som ble gjennomgående, det var Sognsvanns-Lambertseterbanen, som den da ikke het, men fungerte som. Det var vel den banen det var lettest å få fullført antagelig.
Og da hadde man da en periode, en toårsperiode, hvor de togene gikk gjennom tunnelen fra Sognsvann til Bergkrystall. Mens alle de andre, enn så lenge, måtte snu da på Stortinget. Det var klart, det var en litt sånn kjelkete ruteplanlegging som skulle til da. Men den var jo midlertidig, og i 1995 så hadde man fullført det hele. Da hadde man gjennomgående tog fra både Østerås og Sognsvann og Kolsås. Det siste som var igjen da var Holmenkollbanen. Og der valgte man en litt underlig løsning. Ja, man gjorde det. Men både på Holmenkollbanen og på det meste av Kolsåsbanen så hadde man, beholdt man da en sånn overgangsordning med vogner som fungerte som T-banevogner og likevel var også var tradisjonelle forstadsbanevogner med luftledningsdrift og sånne ting. Men så skjer det store ting på T-banen. To store ting skjer i hvert fall. Ja. Vi får ringbanen, ja. Og den syns til og med på kartet her. Og man får etter hvert nye vogner som får den underlige betegnelsen MX-3000. Ja. Men dette er jo da, dette skjer vel rundt århundreskiftet, ja. Som også er tusenskiftet egentlig. Og man får altså, T-banen begynner å utvikle seg i Oslo. Linjenettet ellers forlenges jo ikke noe lenger. Du får en forlengelse ut til Mortensrud. Ellers er vel stort sett T-banenettet slik det hadde vært i årevis tidligere. Ja. Men en voldsom oppgradering av det vestlige nettet, som du nevnte, ja. Og en helt ny base ute på avløs på Bærumsbanen, ja, som da kommer i tillegg til den de hadde på Ryen. Så T-banen som vi kjenner den i dag, den er egentlig veldig gammel, men den er også ganske så ny. Ja. Så man kan si at når man reiser med den, så er man virkelig reisemann med Oslos historie. Og det var det vi hadde å si om T-banen.